Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf, Randulf Småfiks, til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. ...37 mil nordover, litt øst og oppover, ligger Flåklypa. En liten fjellbygd under himmelvelvingen. Sjølberga med både dampysteri og campingplass, lokalavis og egen TV-sender. Fritt for vær og vind, akkurat der morgensola renner oppover Storjuvet, bor vår venn sykkeloperatør Reodor Felgen. Men det må være plundrete for en uheldig syklist å bringe velosipeden opp denne kronglete veien for å få en reparert av en fagmann. Sant å si er det bare postbudet, den uheldige fotgjenger Gudleik Knotten, som finner veien opp hit, med lokalavis og ubetalte regninger. Knotten bærer frakt med stoppdekkmønster, han er aktivt fargeblind og overkjørt en rekke ganger. Stort mer er ikke å si om en Gudleik Knotten. Her oppe på Flåklypatoppen bor Reodor sammen med de to gode vennene sine. Optimisten, morrafuglen og den alltid entusiastiske Solan Gunnarsen. Og den noe mer saktmodige Ludvig, pessimisten, med tydelig angst for store forandringer. Herre, jeg er ikke sikker, men det er kanskje hyggelig å møte deg. Ludvig har dessuten utpreget høysnue. Ja, så er det opp til deg da. Du som sitter her foran skjermen og hjelper til med historien vår. Du kan utforske, lære og leke deg gjennom alle scenene våre og kose deg med en Ludvig, Solan og en Reodor og alt det de blunder med. Du kan spille spill som gir deg poeng, og dem kan du bruke til å bygge en ildtempo-gigante. Når du har bygget ferdig doningen, ja, da vil du få anledning til å kjøre dette vidunderet av en bil på rasebanen i konkurranse med resten av råskinna. Og, som om ikke det var nok, vinn ekstra poeng, og du vil få mange overraskelser underveis. Mer sier ikke jeg. Ønsker du å navigere spillet? Ja, da er det bare å høyreklikke på musa di. Og så kan du gå både framover og bakover. Lykke til! Her skal vi se et lite triks. Prøv du også, Ludvig. Nei, det går bare gærlig.
Thank you.
Jeg er så tørst, jeg så ham. Jeg tror jeg har vært så tørst før. Gå og drikk litt vann fra stampen bort ved pumpa, nei. Ja, det var ikke dumt. Overtenkte ikke jeg på det, ja. Det er ikke noe vann her, jo, Sola. Ja, og ja, det hadde jeg helt glemt. Det var ikke gode. Jeg ikke tørst lenger, jeg så langt. Jeg skal fikse den for deg, jeg vil. Sånn, Ludvig. Jeg trykk nå. Jeg har fiksa. Dagens post. Det er vel bare regninger, tenker jeg. Nei, men du, Theodor, se på denne lekkere bilen her. Nei, skulle du ha sett da. Han Rudolf Blodstrupmoende. Kjenner du han der typen der? Den karen, ja. Han var en slags læregutt hos meg, han. Men så dro han plutselig. Og nå er det blitt rasekjøreseet i verdenseliten. Nei, ramme noe baklengs inn i fuglekassa. Her er det noen muffinskarer. Hva er det som er gærlig nå? Nei da, Ludvig. Nei, nå får dere sette i gang, karer. Ok, Redor. Kom, arbeidslyst og treng deg på. Her skal du motstand finne. Er det noe som er gærlig, da?
Hei, Reidor. Jeg vet da. Nei, men fy da. Oi. Ikke så fort. Oi, jeg tror jeg må tisse her, Reodor. Bare sett i gang, Ludvig. Du vet jo hvor du skal. Oi, oi, nå er det like før. Nei, nå har jeg det travlt. Når sola varmer her oppe på Flåklypa-toppen, ja, da koser han Ludvig seg, ser du. Krass i kronisk høysnue pusler han med blomstene sine, som den romantiske skapningen han er. Thank you.
Thank you.
Det er ikke akkurat noe stressa miljø på denne toppen. Så økonomisk kaster det heller lite av seg. Men de er nå likevel godt fornøyd, alle tre. Hei. Stort sett er en Reodor Solan og en Ludvig Sjølberga med elektrisk kraft, vannforsyning og andre nødvendigheter. Sånn, ja. Da går det bare gærlig likevel. Hvor blåser det fra i dag, Ludvig? Det blåser nordavind fra alle kanter i dag. Sånn. Det er farlig, det. Neida, Ludvig. Ingen fare. Så setter vi i gang, da. Sjekk denne her, Ludvig. Åh, 19,5-20. Thank you.
Oh!
Beep!
Jeg får vel prøve, men det kan gå gærlig. 1, 2, 3. Nei, en gang til. Ups! Gjør å myse nok et magaplask. Sett i kontakten til TV-en så lenge du, Sola. Jep. Må vi se på TV, da? Det bor ingen inne i den kassa, da vet du, Ludvig. Kan aldri vite. Reodor, vi skal vel ha litt godt også? Klart vi skal ha litt bunngodt. Finn fram litt, Ludvig. Forsiktig, Ludvig. Så god, Reodor. Takk, Ludvig. Nå kan du finne fram fjernkontrollen. Enalt! Og så får vi kart om sport. Og her har vi sensasjonsmannen i internasjonal motorsport for tiden, Rudolf Blodstrupemo. Kort om deres rakettkarriere. Trang oppvekst i flåklypa. Jobba en tid på en sykkel. Små forhold med andre ord. Men de lot dem ikke stanse. Nei, og jeg kan vel si så meget at den siste oppfinnelsen min vil komme til å revolusjonere motorsporten. Hva sikter de til? Denne lille superrettometerfordeleren her. Den gir sprut til 1000 og øker karadialeffekten med 112%. Jaså, din luring. Det var merkverdig. For her henger arbeidstegninga. Vi må utfordre den, må vi. Nei, det er farlig det. Vel, jeg har nå noe stående ute i verkstedet. Vi kan jo ta en titt. Litt senere. Ja! Nei, ikke nå. Kan jeg få en lakrisbåt? Nei, vi får vel drøyen litt.
Nei vel. Kan jeg få en til?
Thank you.
Han Ludvig, ja. Solan Gunnarsen er en personifisert morgenfugl. Nonchalant utruga i jaspat med glomma. Han er barnefødt optimist, med strikkeskjerf, filtøfler og til dels lav moral. For en solan er det vanskelig en bagatell, det umulige en utfordring. Han er felgens oppmuntrende rådgiver og trofaste håndlanger. Unnskyld. Nei, nei, nei. Dette var ikke rare greiene. Det var jammen verre enn jeg trodde det, gutt. Du fikser deg fort etter du, Reodor. Det nytter ikke å bygge rasebil når den ikke er i nåla i veggen. Vi har ikke så mye som en vingemutter. Vi må minst finne en oljebrønn for å kunne betale for å få denne i stand. Kommer tid. Kommer råd. Jeg så nemlig saker og ting nede i dagen i dag, jeg. I kikkerten, som sikkert kan løse problemene våre. Hva er det Solan pønsker på nå?
her, gutta. Her skal det bli fart og spenning. Hans Olav er ikke den som henger med nebben, nei, når han får litt motgang. Har han først satt seg noe i huet, så er han ikke til å stagge. Nei, dra meg nå baklengs inn i fuglekassa. En apekatt, gutt. Ekte blanding av gorilla og skimpanse, jo. Det ikke noen spøk akkurat. Her må det være store penger å hente til bilen av Sri og Dår.
Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Success for min spanske åpning. Og desperados være i trekket. Jeg har ikke gidet tid til å spille den sjakk med den dumme ape. Jeg heller studerer den tegning.
Desperados. Den bil genial. Jo, hivi ut den konstruktor av min telt. Idiot! Du superhue, den stupid gorilla. Jeg, Ben Reddick Fyfasan, jeg finansierer den på gigante. Jeg mange penger. Forlåtlig med radio og televisjon og overlater ordet til vår nyhetsredaktør, Mink-eier Jostein Kroksleiven. Kroksleiven? Du er på luften, Kroksleiven. Vær så god. Du er på luften. Ja, takk. Altså, døk sitt og glor. Underhånd har vi fått vite at sykkelreparatør Reodor Felgen, som bor på Flåklypa-toppen, har planer om å fullføre sin il-tempo-gigante. Felgen har imidlertid problemer med finansieringen. Aha! Der vil jo ha den vidunderbil. Den være god reklame for min Aladdin Oil. Jeg finansierer den på gigante. Jeg mange penger. Blöd, ska vara.
Thank you.
suksess. Kjøre! Kjøre! Ta din norsk hengebror! Kjøre! Tempo! Kjøre! Tempo! Kjøre! Vi kommer slå an prat, og du hører på meg. Du, felgen konstruktør, genial! Nå, ja... Jeg, Benredik Fyfasan, sett på TV. Jeg finansierer din tempogigante. Jeg mange penger. Du raka blak. Det er utrolig hva han kan gjøre med penger. Med arabiske oljekilder i ryggen. Her er vi nemlig havna i verksted. Og nå er det din tur til å hjelpe en Reodor, han Solan og han Ludvig til å få bygget denne doningen. Det er ikke vanskelig. Du må bare ta tak i delene du har vunnet ved å klikke på venstre musa, og så drar hun på plass på ramma. Hvis du ikke setter den på riktig plass, vil den hoppe tilbake der du tok den. Men du kan prøve om igjen så mange ganger du bare vil. Trenger du hjelp, er det bare å klikke på knappen med spørsmålstegnet. Remverk, trinser, hjul og et svare spektakel. Og et godt håndlag for dreying av kamaksjer med roterende hydrogenventiler er det som skal til. Og et årvåkent blikk for ørestå fagfolk med innsatsvilje som tar dristige sjanser uten vernesko. Han småfiks, ja. Det er ikke bare kameraføring og pene bilder han kan, nei. Nå skal han sannelig også hjelpe oss her i kontrollrommet i Flåklypa Spillers film- og videosenter. Og jaggu skal han holde tunga rett i munnen, og man skal få alt til å fungere riktig med all den avanserte teknikken som en Reodor har stappet inn i dette konsolet. Småfiks, er du klar? Kan du høre oss inni dem der ørevarmera dine? Ikke dårlig. Vel, nå som du har klart, helt eller delvis, å bygge dette vidundere av en rasebil, skal en småfiks med litt hjelp fra deg vise filmklipp fra avdukinga av Il Tempo Gigante. Har du også vært så flink og vinnet ekstra poeng rundt om i spillet, kan du få flere levende bilder å studere. Til og med scener fra filmen som aldri er vist før.
hverken til mann eller mus. Sånn, ja. Her fikk vi sannelig trøkk i pyroteknikken. Det er nemlig gutta som har laget dette spillet, som synes vi skulle avslutte med en skikkelig salut for vennene våre. For pokal, laurbærkrans og avanserte bibler ble bare som en hendelse i hverdagen for Ludvig, Solan og Nriodor. I morgen er det på'n igjen. Med hverdagslige sysler, nye oppfinnelser, samt en og annen reparasjon av en forvillet hjuloning som utrolig nok finner veien opp din Reodor. Men du skal ikke la bli med dette, nå som du har navigert deg gjennom hele historien.
kan du fritt velge hva du har lyst til å utforske videre. Du kan oppleve nye ting og fortsette å vinne ekstra poeng og overraskelser. Det er masse nytt å finne, garantert. Du har kanskje allerede finnet ut at det er mulig å konkurrere i turnering mot andre. Og at en Reodor har laget det slik at dersom noen er bedre enn andre, kan de spille sammen allikevel. Handicap med andre ord. Sliter med helsa. Lykke til!
Han småfikk. Sjeik Benedikt Fyfasan. Siste nytt. Vi kan bekrefte at Il Tempo Gigante endelig står klar for oppgjøret med verdenseliten. I Flåklypa er stor tro på at den felgen kan sette selveste Rudolf Blodstrupmoen på plass. Vi får nå se når den tida kommer. Teamet vil show. Suksess for min spanske åpning. Og desperados være i trekke. Success. Aha! Success. Aha! Success. Now.
Sett i k... Unnskyld?
suksess. Du er kanskje så snill å hente posten til meg, du, Ludvig. Vær så god, Reodor. Solan Gunnarsen fra Rustasaga iler til unnsetning. Trass i kronisk høysnue. Kom, Ludvig, sett opp, da. Tull og tøys. Kom nå. Thank you.
skal du få ligge innerst, Ludvig. Mener du det, Sora? Jep. Thank you.